I sommer har jeg besøkt bønder over hele Norge og fått smake på sesongens fristelser. Nå tar jeg den siste turen for i år til Jan Ove Nes i Hardanger, som dyrker fantastiske epler og plommer. Hva er det med Hardanger og frukt? Du ser jo det. Det er høye fjell og gir varme, gode somrer. Og så er det en djup fjord som gir varme høster. Også i tillegg så er det lange tradisjoner. Blir det noen plommer i år, Jan Ove? Ja, i år blir det rekordavlinger, så i år satser vi på at det er nok til alle. Kan jeg smake? Ja da, men det er enda bedre fra treet. De er så gode. Ja, de første plommene er alltid best. Nå har jeg plukket plommer i Hardanger. De saftigste og søteste plommene er norske. Bare forsyn deg, nå er de her.